Frode! Ja, for en del av meg. Hva gammel er det? Så en kjærtanke her vil egentlig være at det ikke er bra, men for mange er for enige om for mye. Er det det jeg har vel til at du er tilfenger av toleranse, men det er også at det kan være visse grenser for det. Tilhenger av en sterk stat, som er i stand til å støtte liberale prinsipper, til klare grenser. Man er opptatt av rettferdighet, hvis man er liberaler. Man er ikke ute etter å få rettet på urettferdige ting fra normale rettferdige prinsipper, og man er for et samfunn som er vitalt. Bitte 23 kilometer der Nationalstraße folgen. Fotonettene dine til å blomstre, og samtidig skal du la konkurrensen føre til at det blir trygt og kaldt. Jeg skulle ønske at jeg var både rupturiterende, men jeg må også kjenne nok i hverandre at jeg både er småkulturitær og må jage dere to. Takk for studiokort, Helga. Takk for besøket, Helge Høyre og Larsen. Nawet w dół nowo ma rak w planie. Ja? Ja, burası bizim köy, ağaçlar, bizim dağın ileride olduk. Burası bir şey. Mersin'e de gösterin arabalar da yapabiliyoruz. Çekerken de bir. Men du finner jo kristne pilgrimer som har noen av de lignende perspektiver, sånn at perspektivet er sånn at kanskje et trekk ved moderne religiøsitet sådan er at kjempen mellom det man kaller nyreligiøsitet og